Hva tenker du når du hører ordet brystkreft? Hver 11. kvinne i Norge vil få brystkreft en gang i løpet av livet. Medianalderen er 62 år. Men visste du at 90% er i live etter 5 år? Og at Norge er helt i verdenstoppen når det gjelder både behandling, oppfølging og forskning? Noen brystkrefttilfeller er arvelige, men de fleste oppstår spontant. Selv om det er sjeldent, kan også menn få brystkreft. Men hva er egentlig brystkreft? Hvordan oppdages det? Og hva skjer i det øyeblikket du får påvist brystkreft? Brystkreft starter i strukturene som kun finnes i brystet. Melkekjertlene og melkegangene. En kreftsvulst oppstår dersom noen av cellene i kjertelvevet kommer ut av den normale kontrollen. De begynner å dele seg hurtig og ukontrollert, og tar over plassen til de friske cellene i brystet. Vi kategoriserer ofte brystkreft i to ulike grupper på diagnosetidspunktet. 88% av alle som får påvist brystkreft har brystkreft uten fjernspredning. Med en 5 års overlevelsesrate på 90% er det gode sjanser for å bli helt kreftfri igjen. Den andre gruppen er brystkreft med fjernspredning, også kalt metastatisk sykdom, og forekommer sjelden. Det betyr at kreften har spredd seg fra brystet og til andre organer, som skjelett, lever eller lunge. Eventuell behandling skal bremse sykdomsutviklingen, men man blir ikke frisk. De fleste brystkrefttilfeller oppdages av kvinnen selv. Det er med andre ord viktig at du blir kjent med brystene dine. Gjør det for eksempel innsåpet i dusjen. Se og føl etter små forandringer. Hevelser eller kuler i bryst og armhule. Andre tegn kan være rødhet, sammendragning eller forandringer i huden eller brystvortene. Undersøk selv fra 30-35 års alderen. Få kvinner får brystkreft i den alderen, men du lærer å kjenne deg selv og kan raskt oppdage forandringer. Så hva skjer dersom du oppdager en kul? Mange kuler og forandringer er godartede svulster og helt ufarlige. Men det er bedre å sjekke en gang for mye enn en for lite. Dersom fastlegen din mistenker kreft, blir du henvist til spesialisthelsetjenesten. Allerede nå, før du vet om du er syk, har du fått et helt eget team som står klar til å ta imot deg. Det innebærer også en egen koordinator som setter opp timene dine og er i tett dialog med deg. Pakkeforløpet sikrer deg rask avklaring og eventuell behandling. På sykehuset gjennomfører du noe som kalles trippeldiagnostikk. En klinisk undersøkelse av brystet, billeddiagnostikk med mammografi og eventuelt ultralydundersøkelse, og det tas en biopsi. Materialet som hentes ut undersøkes i mikroskop av en patolog. Dersom undersøkelsene viser at du har kreft, skisserer teamet ditt, bestående av ulike spesialister, de behandlingsmulighetene som er best for deg. Men den endelige beslutningen om behandling tas alltid i samråd med deg. Du er ferdig utredet og får en operasjonsdato. I noen tilfeller ønsker man å krympe svulsten før operasjon, og du vil da motta medikamentell behandling før kirurgi. Den første oppgaven er å fjerne svulsten. Det gjøres ved en operasjon. Om du bevarer eller fjerner brystet, er avhengig av hvordan svulsten er i størrelse og fasong. Dersom du har brystkreft uten fjernspredning og har fjernet svulsten, vurderes det om du trenger tilleggsbehandling. Behøver du ikke tilleggsbehandling, anser man deg for å være kreftfri. Tilleggsbehandlingen som eventuelt kommer etterpå, er for å øke sjansen for å bli varig kreftfri. Du har nå et spesialtilpasset behandlingsopplegg foran deg, og forhåpentlig gode utsikter for å bli frisk. Overgangen mellom tett oppfølging under behandlingen til etter at du er ferdig, kan oppleves overveldende. Det kan være lurt å planlegge tiden etter behandling før du faktisk er ferdig. Mange vil oppleve bivirkninger både under og etter behandling.
Seneffekter av behandlingen kan være utfordrende. Snakk med legen din om veien videre, og hvor man kan søke hjelp og råd. Det finnes mange gode støttekanaler man kan kontakte, blant annet Pasientforeningen for brystkreftberørte, Brystkreftforeningen.